Jeg så selve livets mysterium i hvitøyet der nede. Jeg har aldri skjønt det behov for å forbanne skjebne. Kanskje det her er det beste som noen gang har skjedd? Det å holde familien sammen, det har også en pris. Juni? Er hun her? Det er ingen som vet hva Juni Aker Hansen vil. Kanskje jeg er her for å ta makten tilbake. Hva faen er det du driver med? Det tar meg 3 sekunder å utslette den drømmen hennes. Jeg skal ta henne. Truer du meg, Albert? Er det det du gjør? Du må vinne han over på din side. Problemet er at han har blitt sånn som faren sin. Han sitter og pisser. Jeg vil ha hjelp av deg og de andre til å bygge opp noe, så ikke det går til helvete her! Ha ingen hjelp! Vil du gifte deg med meg, Mie? Jeg traff deg. Rett i hjertet. Du og jeg. Du og jeg. Jeg kommer aldri til å smile igjen. Cæsar er jo ikke det samme uten deg. Jeg vil ikke tilbake. Du er for god for Albert. Det er som du selv sa det, du ville gjort det samme for meg. Han sa at det fantes en familiehemmelighet. Hvem er den mystiske gutten, enda en ukjent arving? Det dreier seg rett og slett om en ny arving. Der er han. Hei. Dere trodde kanskje at jeg var død?